Hei dit, så det etter her vi en nødgjent parti av Gjerstamål, og vi Anja Hansen, som trolig tegger opp og redigerer, og Ronny Petersson Eisne, som Eisne så trygg for i sunn arbeid vi at redigere ljøve, få det så pent så godt som gjørlig, og så det Paul Ferre, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamål. Og jeg færre en som over, jeg spør Paul, hva likte her hjertet det? Ja, det är grunden Naman och Gentan och Namans huset som vi pleier si, ja. Som man har i tidsen herjefär. Og jeg husker om det nå hva det bant åren, og vi lukkes for det, ja. Det ikke småvis han vil rundt og frøstaver og alt det her, at djevelen vil ha han å tilbe seg, jeg tror. Så skal han djeve honom, ja. Og det så hovedtakende, jeg så ikke hvordan han sikrer og utover vi. Og utover frøstningen, det har vi jo at bruk fire, jeg sikrer frøstningen. Og det kunne vi bære i hånden, jeg kjenner. Og så leser jeg det her. Det stender om at vi var fyrstene. Jesus kom med kraft antans atter til Galdea. Og tøyen om han kom ut om alt landet her rundt om. Han lærte i synagogetorra og var prysavr av øtlen. Han kom til Nazaret, her som han var oppvaksen, og for som han var venner inn i synagogene, sabbatstegen, og raskt opp å lese. Da fikk han ta bøk i seg seg profet, da han leste under bøkene, kom han ned av steg, jeg skriver steg, anti-herrens ive mer, tog han over salva med å kunnskjøre fatakon evangeliet. Han har sendt med at bare fengen på om at han skulle slippe leiser, og blindt at de skulle få sjøen og at gjøre kua fri. Jeg kunne gjøre nøyer herrens. Så leie han bøsene sammen, fikk tjenere noen henne atter og settes, og øtelsen av gåkene startet av ham. Ta for han å tale til torren, og i det dette skriftorgen ikke utfyrir øyden tikkere. Teg av honom ta öll vittnesbord og undravstegn og lys alle år og i utgjink av munni hansara og de satt og hesen ikke sånn i Josef. Ta sier han ved teg, selvsagt for at hita minna mig av vårtetse lagt med grøt til sjølva. Gjer òsni her i heimbygtøyne slik størverk som vi da har fratt hava hent i Kapernaum. Men han sier, sannelig jeg sier til henne, «Ongen profeter, blir vel fagna av våre høymsteg søgn. Jeg sier til henne til satt, at nekvar ongen var i Israel av døven Elias her. Ta ferien himmel vel atterlaten 3 år og 6 måneder, og staurer hunker var i øtlen landen hon. Og til ånka torra var Elias senter, men best til øyne ongen, og i Sarepta, vi Sidon. Mange spedalsk var i Israel av døven Elisa profets, og angen torra var rannsavur, men best Naman surlendingur. Da de som i synagogene var hørt hetta fylltes de ødel av røye, og de røstes og tåk han av, og råk han av bøynen og for ut vid hånden, ut av egg fjallsins, og i stedet torra var bygd av han. Jeg støyte noen om han, men han gikk midt i midten flotsen og forrest sted. Og han kom til Kapernaum, boi i Galilea, og han lærte det i sabbatstegen. Det og det var slina av undran, iver lære hans her, tog i tel hans her var vi mynteløyka, og så framveis. Ja. Det særlig om etter, om Naman, og det som hendte i samband med Naman. Og men og mitt vel hvis du nå les om Naman, hvordan han tog med det tog som Elisa sier vi han. Ta han for å være grøtter, ja. Akkurat, ja. Og er vi for å være, ja. Ja, hva det det stender om Naman? 17. kongabok, ja. Her stender om Naman i 17. kongabok kapel 5, og fra første verset, at Naman her høvding Arams kongs, hei nekva sia til herrasønnen, og vær nekvirtur,
Tog vi honom hei Herren give aramearen sier. Han var veldig kappe, men spedalskur. Nu hadde arameare en affär og herjefer tidsi visser som fenga ur Østresland en av smadjento. Hon var kommet å tjene tja kono Naman. Hon sier vi medmorsynna, hei Herre må en best være tja profeten i Samaria. Han hei hjelpt honom fra spedalskene. Naman får så inn til Herresøyn og sier honom fra Hesun. Så og så hever gentan ur Østreslandet sagt. Ta sier kongren i Aram, fær her, jeg skal lete til få brev vid til Østres kong. Han forna sted og tog visser 20 talenter av silvere, 6.000 seklar av godle og 20 hatøya kladningar. Og han fikk Østres konge brevet, og i tog stå, og nå, ta du fast hetta brev, skal du vite at jeg har sendt tjenere min, Naman til tøyn, for at du skal hjelpe honom fra spedalsko hansara. Ta i Øsres konger hei lise brevet skratt til han klægesøyne og sier, jeg god, så jeg har valgt i deg og løyve. Så han sender meg på og vil hava med å hjelpe mannen fra spedalsko hansara. Tid sudja tak rett at han leida seg føre til struive med. Men ta i Elisa, godsmauer, fratte at Øsres konger hei skratt klægesøyne, sendte han på til kongen og la sia, hvor hev du skratt klægesøyne, let han komme til moin, så skal han sanna at profeter i Israel. Så kom Naman vi heston og vagnusøyne og stekka for doren Elisa. Elisa sendte på ut til hansare og la sia, fær og beat her i Jordan, tjeiferer, så vere likhamt ut fruktatter og to vere regner. Ta kom illt i Naman, og han rymte av sted etter vi heson åren. Jeg hugsa i at han får komme ut til moen, stuja fram og akkalla navn Herrens godsøns, og forska hånden atter og fram i stenen og såles teka borster spedalskene. Ikke Abana og Parspar einar vid Damaskus bedre enn ødelvøttene i Israel. Kunde ikke be mer ut heimen og være regner. Så gjerne vendte jeg vi og helt av sted og i vreie. Men tjener hans stig fram og sødde vi han, Fæger, hei profeten avlagt her okkur som var nekk fire, hei du ta ikkje gjørst det. Hvordan mykje meir ta ikkje nu i han bær sier vitte be at her så verdu regner. Ta foran om han og få tjeifer under Jordan såla som godsmæren har sagt, likam hansara vær ta frukst atter som av smabatne og han vær regner. Ja. Ja. Nei, jeg husker bare om at det altså, hvis du husker om kvantutning og jenta smartjent han hei, som han var herje for hei tidsi. Ja. Og hun var ur Israel. Ja. Haft han har vidt til sina mætmauer, til sina kano. Og hon sier vi i mætmauer så innan. Heien Naman være sa profeten hon i Samaria. Ja. Så hei han ble frusker. At det er innehalt i bådskap. Ja. Og alt hitt rundt han om her, konkeren og alt som han sendte til kongen, han var ikke på affær til kongen, men til profeten. Akkurat, ja. Og at det er altså, ta jeg lest her, altså, og hva løyter det av en bådskap som jeg kjente så omkant han mannen i Norra. Jeg ferdig snakket om det løyer, og opplevde det som avvoksen av det verste til han med hei fram til her, og Vestland. Vi synes søklo, altså, og han åtte en kone, var ikke som det åtte en kabalt. Men hon har hjälpt till att få tälnar till hon utan pränta. Alltså så otroliga böndrös. Bara det som gentan säger hej tutning och vi tog han fruskor. Men så kom han in här till er som är så löj som jag läser i Lukas 4. Vröjen. Bøyna veien, det som falskene, sånn jeg kvartalig at han har hørt om Naman og hørt om. Ja.
Det är alltid slim med nu bara to Lisa där och jag Lisa där och kom akkurat in och så av rejen här då. Och ganska namn sid upp att det tydligare än falske här och i Nazaret. Det är gosse bonden vid människor är av traditionellare tankegångt. Av vid fyrstittlockon och vid umyntlockon och det är helt fast och i traditionen på nekva imska matar kanske men alltså det är så med traditionen att gänga åter på alltså till det samme människorna. Och tar vi så finns en sån fyrställning in här. Og anker annar kommer og sier noe helt annet, så altså første reaksjonen vreie. Du skal ikke komme her og legge om en mynd av Augustinsen jeg være. Og det gjør det Jesus her i Nazaret, altså. De kjente jo skriften her, altså. Det jeg har lyst her, det har jeg lyst 100 fer her, altså. Men det er fyrstillninger om, og i mynden er at de hukser seg at det åtte være og alt det der. Det er noe helt annet enn Guds verleid. Ja, det er altså som ljus og mysker. Ja. Hvor hei så han tidlig hese jentene og haft han av visse. Alt var i rai Guds. Han var spedalsk. Og det er så kjett av en antallig nøp, og som jeg ble så glad for i samband med det, øynfalta og i påskap. Hei, Herre mån være, sa profeten og i Samaria, så jeg ble frusk. Dette var alt. Og konan sier det ved Naman, og Naman sier det ved kongen. Og kongen skulle svara fire, hvordan det skulle det. Fire alt altså. Men det her smadjentan, tryggven til henne. Du kan ikke røre vid trunna til henne. Nei. Hun fikk det som hun sier fra gode. Jeg sier vi mattmøren. Og det er det som er så underfullt. Og det er det som er så underfullt, det er så først ivrig i Nye Testamentet. Og ser hvordan blinda mennesker og fire sannløkene. Jeg har også om den onklingen som kom rennende til Jesus. Og han ville til Østene hava av vita sannløkene. Og han fikk å vite at hvis han tar og tar, så og han var sorgar for det sted. Han er så vekkert lov, han var vel luster, hvordan vekker han var, men innan var han ikke vekker. Han hadde lagt seg etter at nå at jeg, som han ikke kunne nå av igjen og vekker lov, Ja. Jeg tykker at det her, så en fyrstillningen om hva han vantar seg fra Jesus. Det samsvarer bare ikke ved det som Jesus hever å bjøve og hever å gjøre. Nei. Og han sier, han da gentan at hei er best. Ja. Han var i her til profeten. Og vi har etter han der setningen der, at hei er to. Ja. Og til Jesus så sier han ut av samvers kvinne, hei to kjent gav gods. Og visste du, for han som alla vet det, ja. Så hei to blir han. Og han givet det livande vatten. Og jeg synes det 8 omslagene her, og nærmest at da han kom til profeten. Profeten var pura røyner. Nå får han atter, det han skal løne noen fyrta. Nei, han var ikke slatt. Men det setter så atter Gehazi i vanta. Det han og tjeneren Elisa. Ja. Og han får så rennant etter noe. Og lojer for namn, og han djever og gleder og slipper å djeva nekket fire, ja. Og gøy med det. Men da han så kommer inn til Elisa atter, så sier han, jeg sa hva det hendte her. Jeg sa hvordan det først det er. Altså, så kom en annan og tropplagare av, bare at jeg mennesker hoksa og at gjøre såleis. Fikk jeg vite fra de rette personene og profeter, omkant ut jeg nekka fra nøkker. Jeg les også om en agent som kom i et hus av træler, ja. Og de hadde det fire, jeg spottet godspøten hos falskene.
Det är flint att det. Det var så einfalt och samla oss samman och så är det ju nu spontant skall det skäckvarna så är det inte så regner som han vantade och hon tar bara med skäckvarna och pussar där och hon inte bält väl bara gör det att tog hon var trälare. Och det checkar en tog. Nu kommer med hon är mänkan först det sitter ju flent att de tryckvante som var det så einfalt då. Nu kommer hon vid gratterött och pena bya av sig. Och hon byer för henne och hon blev frälst. Och det förra mannen och han kom ösne. Och nu var kvar gör det inte värsta. Herren är tjockt om trälen. Alltså bara läsa det, bara också om. Och så var det 8 och näck och det vill det ha henne arvarna. Och sen nej. Skulle inte arva näck, hon skulle inte ha. Så hon finns där för inte, hon skulle leta det för inte. Och hon älskar att vara det som har varit. Du tar brötte människor. Att vara en trälor som kanske omtravera trälor. Och det du läser i bröven om till trälor så särskilt vackert att ha väkra löjve som tar vi använt om och utjökna bröven. Och tar i tøyen, ja. Ja, och här var så herran bidner om att leva samma liv som trälner. Här var samma hållning och inställning, ja. Ja, filmen. Ja. Och RSS eisne. Ja. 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 Men jag husker Gehazi här till dem, så. Ja. Han i motsättning till Naman, alltså, och när Naman kommer till profeten. Och han kom faktiskt omgående in till profet. Han fick bara böjna från profeten, och det var det viktigaste. Ja. Men Gehazi, han gick om Naman där och dagligen, att han var tjänarjobb. Och allikevel så hjälpte det honom inte. Ta i avstående. Men hva det som måneden? Ja. Det alltså, Elisa, han ser og høyrer og mestrer, kjenner og lever ui tog som Herren ui. Og det for så vidt ui til å kjennelige, men hans profetstøv var gjort så eisende til at han sa til å kjennelige. Etter at det som hendte ui til kjennelige. Ja. Altså, han var profeteren, ja. Men Gehazi, han så øyelig opptidgen av tog som eier seg. Ja, pass. Og det som materialistiska som han ser nu för det för skete. Ja, om profeten inte vill ha det så kunde jag göra det. Jag finner inte glädje av det, ja. Och då gör han som han gör. Och han råknar bara slett inte vid till att profeten ser det som han gör. Nej, det rätt åt det. Så ända ner att det som profeten han var årgods till folk. Ja. Och det profetens folk till att kallas. Han säger det här i Rombraun 11 att ända kapitlen att kall sått och nej gav skynar enklar godit. Och det är hjälpt med Arnek. Så är att du var en herja vår. Jag var fröstning och rönton. Det snarare du kommer gode. Och du kanske märker minne av det godet här nere. Du fröstningarna blev så stärskar. Ta ett livron ner. Att du nästan måste bara råkna vid att fröstningen båda med det här. Att Herre röjner med. De säger bara som är av det. Och då ska det stanna i så röntorna. Så jag vet han för alltså han låter mig nu igen. Han får löja mig ut ur den jätter. Som skriver stänt röjsen, ja. Och det var en så väldigt 4 månader. Hvis jeg hadde sett meg til omkring person som det stemte av her. Jeg minns det var øyelig det var størst. Kallet kom
alla ställen från alltså. Och till ändan så måste jag färra. Och detta var en person som var rocknar för mer än vanligt. Akkurat som Naman, han är nekva sia så kanske något och han fick nekva sikrar och kroksärja och allt det där. Men spedalskor ständer. Men spedalskor. Ja. Så då nyttar jag inte allt som han var. Jag till spedalsken. Det kan det inte hjälpa honom. Och det ständer män spedalskor. Och gentan kom för jag löjsam fra spedalsken. Så jag har en helt ära atlan i samband med det här. Konan själv, gentan, konan, han själv och allt det här. Ja. Ja, det blir väldigt ofta till att en toan i mitten till enfalda. Tja gode, enfalda troskapen mot Kristus och vi var inne i en annan dag. Ja. Och så heter öjliga komplicera ja, som människa hoxar upp och lever i och bevegar sig i. Ja. Och det kolderar. Ja. Och det gånger allan vägen efter jakterna. Och det lika mycket som jag som för den här namn, men nu tar det över till det ganska förnuftsmässiga. Det lika mycket väl fyra man förnuftsmässiga, för jag säger intellektuellt. Hvis det kommer en män in här som så bryter vi. Så det som spedalskan gör det, men spedalskan gör det att han skulle ju faktiskt vara ute i huset från ödlorna. Nu var han gott nog inte göte eller ösasmäver, så han var inte bunden av loven som god till fyrskipa. Men loven för spedalska var ju eisen gjort för att välja de som inte var spedalska. Och tog måtte ut i huset, så det hade kanske eisen funnit av här i Syrien. Och så var ju inte. Og hette her mennene kommer inn i okkara tog og okkara tilvære, ta og menn skilter fra godt, ja. Altså, man kan være altså, heimsens største geni, altså, som har størst avvarskan, og vi har haft nekksårene, som eisen har avvarsket heimen og tilværende, og metallet. Og i øyla nekva føren det et menn. Men tror ikke godt. Her er ikke vi til å gjøre. Og her er hun å lese her ur 4 Korint kapittel 1. Ja. Han sier det altså om metallige ramen til her. Og han sier her at han spyr her ja, la meg lukke å takke på det her. Han sier at Kristus sendte meg jo ikke å døypa. Altså, ikke vi første hånden at og fram. Altså, det ikke det i seg selv som gjør noe. Men at kun gjøre evangeliet, ikke vi vysen åren, hvor jo for krosser Kristus her skulle ikke missa kraftsynet. Til år krossens vust teimon dorskaber som fortapast, men akkur som frelst vera til kraftgods. Skriva jo, og det er jo god som sier at det, jeg skal øya visdom hinna vysa, og vid hinna video skal jeg gjøre lunches. Hver en vyser? Hver en skriftlarder? Hver en granskare av hesten heime? Hever god ikkje gjort visdom heimsins til dorskap? Tog vi til at heimeren vi visdom i søgnen kjente ikkje god og i visdom i hansara, lykka til gode vi dorskapet prædiknar at frelsa teg som trygg. Og i botten og grunn var det jo dorskaper som at agentan kom vi, da han sier det her. Men det gripet da. Det var lykkes med eisen måneden her, og det var namn og siste enda til bjergjeng, selv om det var en knorslått og vever her til. Sandra løy år her, nu fyllte jeg vidt her til å lese 17 kongen bok. Ja. Som tal eller videre, var ikke hvor omsett. Jeg skal lese det kjente verset, men ta i Israels konkor, hei lise brev, skratt i han klei sunni og malte. Jeg god. Har vi valgt av mannen,
Her vi valgt av mann og løyve, at han blir med løysa mann fra lyktra hans. Nei, vita skulle tid, og få sanna, at han løytar seg høve til at herja av meg. Altså, det var det. Ja. At det var ikke nækka sånn. Han har vært her før, ja. Ja. Nå at han sa rett. Ja, at det hadde man en løgnstøvveisene. Ja. At han som hever herst og rant. Ja, han kommer atter. Nå kommer han atter, ei mjukker. Det tror jeg han ikke på. Nei. Det tror jeg ikke på. Nei. Men det om vet av et kvart og det er aller størst, altså. Hvis du husker om et evangeliet som det var på. Og det så negv, altså, er i hervelig til, ja, som Paulus sier, gløymt det som rattanfyr, og ratt med det som framafyr. I hervelig gløyma, så det er så negv framafyr som skal hotheka, ja. Og ta man vant av fyrir øysene å missa. Det er ikke fått løtene som Herren brukte, jeg skjønner. Ja. Og mennesker kom til trygg. Det satt ikke, men det kom til trygg. Og lengt at han var, så fikk du det å vite. Altså. Tog jeg at en vanligvis lykken verst til at du først har halta til vera nek. Ja. Akkurat, ja. Han først ingeniør øyla sterk. Ja. Og hetta doa å si fra seg, altså. Når han høyer, altså. Og i seg selv å si fra seg at vera neka. Ta etter Herren som viskar ut her. Bæja vilja viska til gåva vilja så innom. Det det mest nejo av för jag tog bjärkas från att och lägga allt. Ja, det är sant. För jag vill pura sannor alltså. Det vi skiftar att göra som han synker i sanchen att ett enfalt vatten av sinne är så lätt att få. Det kostar dig. Oj minne. Det är antans att han har. Det kostar tåra strömmar. Att halka så utdalt. Att alla hjärtans strömmar och i god är och halt. Och den sa som god vill gör en Abraham. Hon Isak skulle man bära som lytnesoffer fram. Och i lattor kan en färra till så kan offer dig. Att vökra och räk och göra. Det kostar hjärtan nej. Alltså tingen är här. Till halt attor fra badnare møynen som lærte seg sannsyn av rotan her. Det var så hovedtakende. Og som baden var det så einfalter av feta. Så jeg visste bøyne av hva det var. Ja. Bøyne av det. Ja. Men til Naman, han har haft noen vysa tjenere, Kjasar. Ja, nu sørst du det. Ja. Der finner han. Der finner han til at brøyda mening. Ja. Altså, annars, hvis her ikke finner han at brøyda mening, Ja. så han vært bonden faktisk til deg av sin egne fætan. Og Det er så utrolig interessant. ja, tror at det er bare orket som er livande og har kraft, og som kan brøyta. Ja. Og den enkle bådskapen kom fra Gota, som jeg har nevnt, affære og beat her i andre hjørtene. Og han beina veien at lasta hjørtene, at Aban og Parspar Aina her, Damaskus var negv bedre, ja. Det var der aller helst eisene, Ja. men det var ikke det som Gud har sagt. Nei. Gud har givet profeten året at gjøre honom, og her ikke vært utan det. Og det eneste som henter, tar jeg vidt, altså, tvør og stedet halda fast vi akkurat egne mening og akkurat egne fætan,
till okra egna skai. Det blir till okra egna skai. Men tog bättre var det tänare namn sig och fick hjälpt honom. Fick faktiskt hjälpt honom när mot sig själv. Han finge frälsen, han finge bojene som kunde bjerga honom. Och så var det här uppe. Hade du tagit av fratt om att det är en jättan är sagt? Möjligt, ja. Ja. Han var inte. Nej, ja, alla helst. Så tar lite så när honom. Ja, alla helst. Och konan säger det vi igen, ja. Ja. Känner Ja, kanske onkert herra hever fyllt vi här till det för till kongen och sen till profeterna. Ja. Det var inte bojene. Ja. Jenta bara på om profeterna, så bara faktiskt på om goda. Ja. Det har sålas god uppenbaras. Nej. Nej, det är avvärst det. Alltså det som är så alltså av färdlet oj öllnes ner det att himmelen kommen till jordar. Ja. Och han det. Och han vet att han uppenbarar sig för Israelsfolket. Ja. Och här profeten var Schalt och vi vet att det var undantag vi känner till med landa Biliam. Ja. Men han utvalde Israelsfolk. Men det skulle inte ända här. Nej. Och det är alltid så öjligt att ha värst ta Jesus nu kommer in i synagogen här och i Nazaret. och lam Lukas citerar till rätt att det är Ja. det var Lukas 4 kapitel. Där han säger så lejon bojsna samman fick han åter och sättes och ödel synagogen och startade och han tar fram att tala till det och så säger han och det är hetta skriftorden ut för öron tyckare. Alltså hetta året som tar till det fast vi det gjorde ju synagogen och tog alltså det var bara skrifterna som blev lyssnade här. Og det var ikke galt vi ødelen. Men mottøkene nu stender han her som har oppfyllt dette her skriftår, og han sier det vidt deg. Og det er dette skriftår ikke ut for øyrontikkere, sier han. Ja, akkurat. Jeg skulle kanskje tro han for å si for øyrontikkere, for han stod her. Ja. Men, og det er jo en ødelen vissboren undret seg en lustall i år. Gå så bedre så til at Jesus fer iver til at tåsa om det fremmande. Ja. Altså, om ankjena og om namnene. Hvor skulle spela til han fer her? Og det kommer jo sånn som en reaksjon på at herre vantrik, va? Så de er ute i støve at de opplever her noe helt nytt. Vi tar omgang til å oppleve nærkere person tala så lyst til år som jeg sier, men så för att det här alltså fyrstillningen är och för det är och för det är och de gav hon att vispor under en lusal år utgånga monasera och de sa att hesen inte sån Josef nu var också gälla och tarra fyrstillningen att så var det tarra fyrstillningen om hur så sammanhang skulle vara som förra i timon och jag blev signad. Akkurat. Och så tar han sig dömne fram om hattningarna där. Akkurat det döme som jag upplever några ferier i samband med särskilt i samband med män, alltså inte kvinnor alltså. Nej. Som har kommit ju nej alltså in i stövtäckan vältvis sina kon och ettla. Kommer ettla fyra och tar vet inte vad det skulle göra och men särskilt en som var otroligt öppen vid mig. Fortalte mig det bort fram. Så säger vi han. Jag säger, jag alltid vill skulle färra till ett sak för den vet. Och teatern sa jag säger, jag tog in sak för den. Jag visste när han blev frälst. Ja, jag minns det. Och nu var han gifter och återpåt nå. Men han hade sig någon sak för det. Jag säger, jag är som du ska föra tid. Och nu har du sagt vi är akkurat det som du säger hände. Och du tycker alla skyldna. Ja. Sitta nu i han. I himlen. Sitta vid han. Alltså, du gör som du vill om du sitter här som eller du. Men ta du sakta så kommer lost. Har en gammal då.
Og han ble så rasende over. Bettla seg mer inn at han får som et avlukket ord at Jotta sa året ut i Taumanheim. Det er ikke Taumanheim. Det er han som skal løse et ut mål. Det er ikke noen har klaret. Og jeg så ikke han firma og sitter og altså han reikast det. Det tjekka en tog. Og nu møter jeg honom. Vi havner godt. Altså han strålar som han selv til hans arm. Jeg gjør det til, og det hendte seg. Akkurat. Hva er det? Ja, ja. Hver finner vi ikke noe stykke trykk ved det? Han sier han kommer sovrere nei. Han måtte se det vi han. Og det hendte. Og det hendte, ja. Og det er akkurat, ja. Røgnmessig er det. Ja, røgnmessig er det. Ja. Ja. Altså, jeg trykker av vi som trykkvande. For kærløse gods er uttalt til gjørsten okkara. Vi har det antan som djiven okkon er. Altså, 3 personer godtavnen er ut her. Ja. Så man ser hva du vil. Han er her. Han omsider det. Og enda til han som Rambra 8 sier, at vi vet ikke, det sier stendt ikke, ta i vet ikke vita, men vi vet ikke hva skulle bli om som vi er å være. For å vite bli, altså som vi vilja, for alt ut til Taumanheim. Men han byr for okken, og han byr okken østene, bya søgnabøn. Ja. Og tar så også til Paul at han som bor i okken. Ja, han bor i okken. Han som bor i okken, han er enda større enn profeteren i Israel. Han er akkurat lov. Ja. Ja. Så han er, vi bør ikke fære nægge seg så det. Først en eller ære å, eller nægge slukta. Men en tanke kommer til med nå, Paul, tar vi bare sitter og tar oss om oss her, smadjenten her. Ja. I husen til Namman. Og det er vi bare han der smadjenten. Ja, det er godt å være hon. Ja, altså, det eneste vi kunne gjøre er å bære bøyene om han. Han som vi selv har finnet å oppleve. Det er øyelig mestlet hva det virker røyet. Jeg sier da vi er en person at han ville ha så nekk. Han skulle ta etter vi, hvordan jeg øyne til det her psykologi et loksart. At hvis man tar og tar. Jeg sier, så sier vi enda her, og var det så offre, eller var det nekka, hvis det skal være på en kommer så et eller fire, at han øyer ikke, og skilt han ikke, og han er skilt nødt til selv, så måtte han ikke gjøre til første tredd. Og så skal han klare seg selv. Og jeg sier vi han at jeg trykker til at jeg kommer til herren, om han kommer til trykker, og han er i omstående, og kommer til trykker i sin egen, ja. Hvor er så han som du er best at hjelpe ham? Og jeg har alltid vært så holdtidende av feiren som er et forsyner, ja. Og Annar, han kravde enta arven og fikk han, heltene og fjord. Og mer da med vel å huske at paperen hei gode vänner om han får sitta fötter under i bar, han får att ganska få såna kon och han får att klara sig vi heter ganska resten av livet, va. Ja. Är så här? Ja. Det så är det man är så pappan då. Och mamman är inte minst då. Men vad händer? Och hin äldre som är hemma och är plikt och fettland och allt det här som nämnde Jan, han gjorde bara allt som han skulle göra. Utan till att ta i häsen alltså inte bra om hon, han säger häsen sonor tog kom hem så som hej brukt livet till allt möjligt. Ja. Annat än det som har alla år. Han säger här, men ta i häsen sånt kom
som har et opp gass tutt vi skøtjon, drapst du gøynga kalvefyren. Ja. Så han har ikke släppt tanken om at det var ja. Altså, pappa som åtte alt stadigvæk. Ja. Men han satt jo ikke inn i stein 4. Nei. Nei, det gjør han ikke. Nei. Og han sier bare vi han, bad, sier Ja. Altså, det så hotakande. Ja. Baden til at alt kommer, og alt mot tøyt og tøyt mot. Nå åtte vi at vi frøvoklige. Hesen, brøvårtøyen. Ja. Ikke sånn om hun. Nei, nettopp. Ja. Hesen, brøvårtøyen. Vi enda alltid atter her på alt. Og i middelen syskjene. Ja, og middelen syskjene, altså. Og middelen feiren og syskjene, ja. Så. Ja. Det her er det. Det her det går ut fra, ja. Alt går ut fra her. Ja. Det er så å si at i tog før noen har den eldre sonen haft rett forhold til feiren. Ja. Så har han eisen haft det til Badjasøn. Ja, vet du, han klarer seg ikke. Han klarer ikke røntgen at tog at han åtte ikke færdig sin skærlig. Nei. Og her var jeg så heppen, altså, at en pappa, så. Jeg kom til han en tilleggsnavn her. Det her en tilleggsnavn her, så han var i færdig sted. Min pappa, ja. Og mamman har samme hatt, altså. Hun visste alt hva det skulle være. Ja, at det er. Det Daniel, det er bjondra. Ja, helt visst, altså. Det er så liv ut, det er ikke bare livsvisdommer, det er det ikke eisende, men det er så livgjevende. Ja. Og at kjenne at det her til at årgods, at vi hele andre vil lade opp for åkene. Og jeg og to kunne ikke råa i tøyløtene til hente for en enkelte som høyre går så om det er fra åkken eller fra knørene. Men det er løter her i året på en særstekland måte blir altså skapar liv inn i øyere. Og det er altså det er godsår, det er livande. Det er livande saie som værer altså og liver og værer. Jeg er så glad for at han kallar det søgnar, kall søgt og nøyg av søgnar. Altså, enkla god ikke. Og ta er søgja til at det bæra vi hånden og i hånden og til hansara. Det kan etnast. Her er ikke til måst frasige til ratten för att det ska virka ut. Och frasige att det som Oknaratten. Ja. Ja, men det sier så eisen feiren her til at han engrar ikke til at han givet sånn. Nei. Til yngre badjan og alt det som han var ferdig stav som han så har i 8 borster. Men han engrar det ikke. Nei, han kunne ikke engrar det. Nei, han engrar det så har han bare be han skruppe av etter. Ja, men så har han ikke vært det som han skulle være. Nei. Men han er feiren. Ja, han er feiren. Ja. Og tog jeg alltid i øysene til at jeg husker om her så vidskiftene, at hvis jeg ikke er den rette feiren, vet du, rette sinne den, og til begge mine bøten, og øysene til de som kommer træt, alt alene, og svier bøten, og alt det her, det er en hotakende oppgave. Ja. Det er livet er fantastisk, altså. Begge til livet er født inn i et heim vi, men så sannelig er det få av et liv fra hånden, som setter alt på plass i hverdagen. Det kan slett ikke beskrives til livet, altså. Det er at ta i vidskifter, gjør seg alt annet, som det alltid gjør i familien, og man hører om kjøren, og ta så fettler den rette veien, altså. Det blir godt, da. Så gledes man vidt om glede, men man græter vidt om.
som det känns. Ja. Och nu är Jan var vi, ja. Det är så vackert. Ja, men jag är inte här det som ser så misslyckat ut då. Ja, människan, det som händer kanske ungdomen och Ja. feilstig så var teachen och det virkar avbötande. Men här kommer ett underfullt men som verkligen är ett ammenna. Det som alltså glädje boskapen, alltså evangeliet om Jesus Kristus, det kan bryta i människolivet. Det är så störst och underfullt att det är helt anståndande, alltså. Det är avfärdligt, och jag sitter och hukser med dömer, men jag kan inte komma vitt ut, det är för nära. Ja. Men ikke er så mislukka og kiksa at ikke fægers hjärsta i himmelen kan bøta det. Nej, det kan det inte. Det så är han inte god. Nei. Så Og lukka mykje om det, så er som, altså, det her bildet vi namn at menn spedalskere, men, og så kan man se at alt møvlet inn her, og i sin egne støve, men det viktigaste av menn er at færen i himmelen, han elskar okken, og han ikke bare helt at teka okken og i sin fauna. Sjalt om han tog han der sånne kjass her, som lukta jeg så innan føye. Ongamon, altså. Det är det största att komma känna och eie i livet. Jag har också en syndrom om jetterna. Ja. Har du snackat att till henne? Ja, Gerda. Ja. Gerda? Nej, jag spyr. Ja, nej, jag vet inte. Nej. Ja. Men det är nog också nekvad. Jag vill ha nämnt och just det här underfullt åren här. Ja. Och vi har lyst om av miljoner människor. Ja. Så på att det har vi hört om henne. Atter och atter kan man säga. Ja. Hon säger vi med på sin hej herre mun bäst vere tja profeten och i Samaria. Han hej hjälpt honom från spedalskarna. Vet du vad det är alltid om att här? Att det inte har stått till honom. Mm. Jag alltid till akkurat det att han vinter av hinare som är nämnt som säger nej till arven. Att hon var lite bästa på fortsätt. Ja. Det har varit här och hon var. Ja, det är... Det ständer ju i det samma kapitel som man snackar om Aban och Parspar och Vainar vid Damaskus. Bättre än öll vatten i Israel. Kunde inte be mer i tajmen och vara röjn och skyande väntade han vid och helt av steg av röj. Men tjänare hans steg fram och satte vid han färger. Hej profeten avlagt av okkor som var nekv fire. Hej du tar inte gjort det. Hur så mycket mer tar inte nu. Og i han bærs sier vi til, be at her så vil du røyne. Og ta foran om han. For sjefer rundt i Jordan, så løy som godsmærene har sagt. Lika massa vært av frukstatter som var småpattene, og han var røyner, og så vente han atter her til han sjølvan. Han sier det til, han gjør en vitsspår. Så väntar jag natter till godsmannen vid ötlom fylkesöjnen och tar han var kom här stod han framför han och säger nu vet det, har nu att anken god alla hjörne åttan och Israel. Tack tog nu vi gav oss att tjänare tog in. Men han svärar är så satt som Herren liver, han som är det tjänare, så är det ånkom vi. Och det var att han ber han mycket om att täcka vi henne, vilte han korsene ikke. Hva sier Naman? Skal han du ikke vil så lete av tjenere at hun får så mye om alt. Som 2 minuter ber at hun tjener at hun skal aldri atter offre brennjoffer eller slatjoffer til ære godar. Nei, øyne til Herren. Ja. Men åtte man Herren færre er at fyret ikke var tjenere så innom. Da Herren må inn for en tempel rimmons at tilbya, og han stiger seg vid hånd og møyna. Vi kaster med nyer
här i templet Rimmons. Som man Herren färra, 24 tjänare att ta in någon hetta, att det kastar med nyr i templet Rimmons. Har man då så glint här? Jo. Ta mata väl, ja. Ja, jag har det vilket lov att tala med. Ja. Jag nekte mig kvar, ja. Och han säger färre frie. Så skiltes det. Men så kommer han. Jag har sin mentan så som den till att ja. Jag alltid att det är bara så en stantande. Så här tecknet om vad det har hänt vid mannen. Öjen är inte alltid så att det ringas där. Jag bäsa. Nej, det ta naturliga kommer först. Ja, det kommer först. Det ständer här. Oj, förra grunn bra. Ja. Men jag lägger mest till ett här år här som ständer här. Att lika man så har varit fruktattor som av småbaden. Ja. Och han var regner. Och jag har vittnat till för att och i detta året blev livande. In i min hjärta och jag sa värste, det fullgjorda värste fyra med. Ta var det akkurat till att lötna personligt. Men det är för allan heimen. Ja. Og jeg tror ikke sett år at det känslorna som fylte meg innan ui her. Men jeg tenker om tanker om det jeg leser at her. Jeg kunne faktisk bare finne ett år for det. Jeg kjenner meg reinere enn et nyfødt barn. Og det vet vi jo bare for så vidt til. Men vi er nødvendig føringsene og vi reinsene fra hånden. Lov Jesus her sånne han sa som renser fra alle synda, så blir det en verlegging av New York. Og det brøyter alt. Du sier hvordan det brøyter namen her. Han vil ikke tilby nærmere annan god. Og ta det nærmere som hender innanfra. Mamma ble regner ut ytra, men det hendte et under vi hon ut innanreisende. Att han fyllt just ofta är. Ja. Jag minns det den ena mannen som är hej öjligt vi har få han på sjur om så stöv i Kristus och då vi har vitchan och så ena för så fortäller han att det så sövna som han alltid plötsligt fortälja att han var i Grönland och så skulle han räkva en jolle i land och ta komma två är men men det var grunden inte det var bara alla till två män alltså men nu var det trutcher Ja. Och jallan koppar tar var nog inte nå konstant tar bara och han gör det så bara att han säger vid den starkare du må halta der her inntil jeg kom i atter. Jeg svøm i Hentland land først. Han var nekvære fyr. Han svøm han land. Og så spyr man ut atter. Og han føler til han ble så kaldt. Og han vet til han. Han vil ikke klare det inn atter. Men han teker mannen først og færande. Så jeg lagt han så løs at han var nemmere at legge noen øyne vi at ikke at ikke at gjøre noen motstående, noen slag. Så det hjelpte jo ikke. Og så tar han kom en halva løy, så gav han opp, han sier, Herre, han har kvar frelse til meg ut nå, bæg som en syntare, og eisen jeg bjerg her som han nå. Akkurat det kommer noe igjen, som du snakker om. Det kommer noe med, og jeg klarer det. Jeg ble bæg frelse och handla först. Vi var inte för. Nej. Och han var så rörd av det så jag var blivit gammal då. Och jag också ofta om att det är. Att det var ganska först för han fortalta. Ja. Jag rockade vi han fortalta för konsen. Ja. Men han levde det liv. Ja, han blev så god med mig alltså. Han kunde inte ställa vara via vitsan alltså. Och konna, och hon levde så långt än han. Och det är skruvat. Ja, det är det ondre här som... Ja, det ondre här, ja.
Altså, det när och gosse man kommer till punkter som här var det öjla dramatiskt då. Omstøvnar øyla dramatiskar, men omstøvnar kunne sannelig eisen være dramatiskar innan og i menneskjon. Ja. Men han som kallar av navn herren skal være frelste skir år i okkona. Ja, her var det bare kall og nejare opp, og det var hvert han som kallar av navn herren skal være frelste. Det altså. Ja. Og han nå ryker. Og han nå ryker. For alt det som kallar han. Ja. Jeg sier Og så nå øynfalt og i hæsson. Til første sinnelære som 4 Korintbrev og til å lese om og første. Ja, akkurat. Dorskap er godt, så viser en menneskene. Og det lykker godt ved dorskap, prædikene, er frelst det som tryggva. Ja. Og det var jo dorskaper i namens øyron her til som han skulle gjøre, men det var han dorskaperen som frelst, Ja. Som bjerga han. Ja. Han er sikkert på øymata, då jag ömynta med att vita møyre enn han gav uttrykk for. Altså, tradisjonen har bare vært så sterk, altså. Du husker om Nama. Om Nama, ja. Det er tidligere han akkurat det man leser. Ja. Hvordan var det han kom til profeten? Ja. Så det er ofte her det skal Ja. bliva, jag vet inte vad jag kan säga, bråda ner eller rota upp. Ja, det tog ta stämt någonstans att profeten var året till folk. Ja. Och svag profeten så kunde han inte. Så blev det pura roligt alla ställen. Ja. Hvis han var falske profeter. Ja, där hade han öliga goda tester på. Ja. Profetatester. Ja. Hvis ikke Jackson som profeten sier. At det hadde god. Ja, men så var han falskere. Ja. Så einfalt var det. Ja. Så enda til det, ja? Ja, vi skal enda det, ja. Gå ferdig i himmelen. Vi takker deg i Jesu navn for tøyna gaske. Og for tøyna kærleika. Takk for at du erst kærleikin, Herre. Takk for at det var kærleikin tøyn som bjarga i okkom. Ta et to gavst en egna sånn til båt for skinter alsheimsens, for skinter okkara. Takk der for ta einfalda og i båtskapen, at ført han som kallar av navn Herrens skal være frelster. Takk for feir eisne at du i heile andan fører hetta året om Jesus Kristus inn og i gjørster av mennesken og skapar liv herren. Vi er båtbærer, vi som sjølver har oppleva, vi som sjølve har oppleva dette her, og tog ikke vi bare at andre skulle få lot i oss ned. Vi ser underfulle frelsen her. Bare jeg takk der fire dette her steg, eisne så vidt i det, og som har vært som enkan. Takk for de som her og gjør at det møvelet. Vi at det, og vi pryser til her. Herre, vi vil sikne land og folk akkurat ut og innom. Du er bare navn i Herre Jesus. Amen. Amen. Så var det som parten av hjertemål kom det enda, og vi får takke for dere, og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøve, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parten av hjertemål som hever være, der kan du finne etter av YouTube, om du leter ekte sjønvarsp. Og hese parten, han kommer eisne være lagt ut her, og han kommer eisne være sendt av Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.